Det litt ulike signaler avhengig av hvem du snakker med i Senterpartiet når det gjelder fritt behandlingsvalg. På Tysnes for eksempel så jo alle partier, men også Senterpartiets varaordfører, svært bekymret over det partiet nå i ferd med å gjøre. Han sier til Tysnes-bladet, og jeg tar det på norsk, bokmål, selv om han har det på nynorsk. Jeg tror folk kommer til å dø på grunn av at regjeringen har slikt hastverk med å fjerne fritt behandlingsvalg. Det rett og slett uansvarlig. Det sier Senterpartiets varaordfører på Tysnes. Ikke representanten Myrvold noe bekymret for mer enn arbeidsplasser? Ikke representanten Myrvold bekymret for at pasienter i denne delen av landet og andre ikke lenger vil kunne få behandling ved Mestringshuset? Myrvold. Takk, president. Det hadde vært fantastisk å få et nynorsk spørsmål framført fra representanten. Men når det kommer til sakens realitet og Senterpartiets linje, så har den vært klar. Den har vært klar gjennom vårt prinsipp- og handlingsprogram, der en legger til grunn at vi ønsker en avvikling av denne ordningen, og det ikke noe ny politikk. Og når det gjelder situasjonen isolert sett for Tysnes-samfunnet, så den krevjende, for den har i dobbelt forstand fått en effekt. Og den effekten går ut på at et kommunestyre har inngått en avtale med den nevnte aktøren, Mestringshusene, og har klart også en interesse i sakens anliggende i forhold til de leieinntekter det måtte eventuelt medføre. Så det klart at når vår representant og vår varaordfører uttaler seg, så det også på vegne av kommunen, Tysnes kommune, som han også har vært med og vurdert denne saken som en næringsaktør. Jeg vet ikke om representanten Myrvold har vært på Mestringshuset, men hans partikollega Kjersti Toppe har jo det. Hun uttalte jo når hun var på besøk der at behandlingstilbud for både rus og psykiatri i en distriktskommune som Tysnes midt i vår ånd. Og det jo ikke sånn at varaordføreren i det sitatet jeg leste opp først og fremst snakket om arbeidsplasser eller en leieavtale. Han snakket om mennesker som der og får behandling i idylliske omgivelser på Tysnes, og som klarer å komme seg ut av rusavhengighet fordi de endelig har fått muligheten til å velge hvor de vil ha behandling. Det ikke noe igjen i Senterpartiet som handler om pasienters rett til å få velge selv og forstå hvor viktig det når man skal ta den harde kampen det å behandles for noe så alvorlig som rusavhengighet? Myrvold. Takk, president. Her blander vi veldig mange kort i en kortstokk som jeg ikke har sett. Men det som det viktige her, det jo faktisk at Mestringshusene ligger med en geografisk plassering som etter Senterpartiet sitt skjønn god. Men når de da henvendte seg i en ordinær anskaffelse, så ble ikke de vekta tilstrekkelig til å oppnå et framtidig tilbud gjennom forutsiglige avtaler. Og det jo akkurat her med å Høyre skillelag. Senterpartiet ønsker forutsiglige rammer for både disse behandlerne og institusjonene, og ikke minst i forhold til nettopp pasientene, for å sikre helskapelige og forutsiglige rammer i et behandlingsforløp. Så jeg skulle gjerne ønsket at en institusjon og et behandlingsopplegg på Tysnes hadde vedvart, men de har altså ikke nådd opp i konkurranse med andre aktører.